Det er par 2. Vi venter fortsatt. Og den er ikke full på. Nå kommer det til sprøyt. Tre, 2, 1, fyr! Funker det ikke da? Kom igjen da! Litt kjedelig, men vi må jo vente. 1, 2, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kom igjen da. Pappa, den går ikke på. Kom igjen. Kom igjen. Sprøyt nå. Mamma gleder seg for å se håret ditt.